Det kan nevnes navn som Jens Ulrik, Vera Lind, Malene Dietrich og Edith Bjerke. Nå skal vi få høre tre av de mest kjente låtene. American Patrol, We'll Meet Again, og da får vi en vokalsolist som heter Sabina Huanca Johansen. Og de avslutter med Reisen hjem med Chattahoochee. Vær så god, Roar Kongsberg og Jakob Trueland.